God mandag. Vet du hva jeg fikk levert på døra? Jeg fikk da 60 roser. Det her er vilt. Jeg har aldri sett 60 roser på ett sted i hele mitt liv. Jeg har kjøpt en ny krukke, og den måtte jeg også sette på gulvet, fordi at den var så svær. Men jeg kjøpte en ny krukke, eller en vase fra Firm Living. Og så har jeg kjøpt den her. En sånn bokstand som jeg kan ha et eller annet. Ja, jeg vet da faen. Men hvor sjukt er det ikke at jeg bare fikk levert 60 roser på døra? Det er faktisk også fra en person jeg aldri har pratet med, aldri har snakket med. Det tok jo lang tid på lørdag før jeg fant ut av hvem det var. Det var faktisk en annen jeg kjenner som hinta om hvem det var. Litt sånn godt ut på dagen, for det sto ikke noe på noe kort eller noen ting. Det eneste jeg kunne si var liksom, ok, det her er alt for mye. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forholde meg til det her, men tusen takk. Det er sprekt da, det er veldig sprekt å gjøre. Det er forresten mandag i dag, det er alt for tidlig. Klokka er 7:30. Jeg har dusjet, jeg har vært oppe ganske tidlig da, og jeg kjenner at det blir sikkert en bra mandag, men jeg kjenner at den er treig. Så vi stikker på sykehuset og tar sprøyta, og så tar vi det derfra. Hvorfor ligger det en matte der? En annen ting som også er litt rart, jeg skal alltid gå og sjekke posten før jeg vet at postmannen egentlig har kommet hit, for det er for tidlig. Og det er meldt typ snø igjen. Noe som er det sykeste jeg har hørt. Det har blitt iskaldt, og så skal det snø i en uke. Ingen post, som alltid. Åh, jeg er så trøtt. Ettersom det er mandag, så skal jeg fortelle litt hva jeg har gjort i helgen, for det har faktisk vært en veldig koselig helg. Jeg tror det var på fredag, da var jeg rundt og kikket litt og kjøpte litt sånn interiør og litt sånne type ting som jeg har sagt jeg ikke skal kjøpe. Men nå gjorde jeg det. Altså, det er 1,5 år siden mest sannsynlig til jeg skal flytte til det nye huset som ikke engang er bygd. Så om jeg har lyst til å kjøpe noen småtteri der, så gjør jeg det. På lørdag så var jeg med broren min og dame hans ut for å finne maling til babyrommet, fordi jeg skal jo bli tante. Og da mener jeg ikke sånn, å, venninna mi får barn, så jeg er tante. Nei, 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 jeg skal bli ordentlig, ordentlig tante, fordi broren min og dame hans skal ha baby. Og etterpå så møtte jeg opp Anniken, og så stakk vi litt rundt omkring. Men vi fløy rundt og kikket litt i byen, og så tok jeg og dro hjem til de etterpå, og spiste middag der. På søndag i går så var jeg igjen hos broren min og dame hans, og da renset vi det der babyrommet. Vi rydda og organiserte, og prøvde å få litt sånn koll på det her. Altså, de fleste rundt meg vet at jeg er en ryddefrik. Jeg rydder og organiserer og kvitter meg med ting, holdt jeg på å si. Hele tiden, så når noen trenger hjelp, så er det ofte Eveline they call. Og det er jo selvfølgelig det minste jeg kan gjøre, så det var det vi gjorde i går. Etter det så var jeg en tur oppe på Ulefoss. Så det er egentlig min helg. Jeg tror faktisk jeg må vente med å filme til den sola her er litt borte. Da sitter jeg på utsida av sykehuset her. I morgen så får jeg tegningene på huset. Jeg har vist dere på Instagram story at jeg har fått noen tegninger før, men det er på en måte litt feil også, for det der er ikke tegninger som jeg skulle bruke til noe. Det var heller noen som hadde tegnet noe som de skulle vise til meg, men nå får jeg de tegningene som jeg på en måte tegner selv. Jeg har vært i møte med disse, jeg har vært oppe på tomta, jeg har vist dem akkurat hvordan jeg vil ha det, så forhåpentligvis så er det nå på tirsdag og onsdag jeg får de tegningene som jeg kanskje må gjøre litt sånn endringer på, men som er 90% riktig i forhold til huset. Og det er så sykt! Hele forrige uke gikk til husbygging og planlegging, finne priser, og det her er bare starten, for å si det sånn. Jeg måtte faktisk velge å ikke filme forrige uke, bare for å rekke alt det greiene som har med det huset å gjøre. Jeg skjønner at øynene mine og hodet mitt og alt er sliten. Men jeg stikker inn og tar den sprøyta, jeg må sitte der en halvtime etterpå, så... Oi, jeg må sette parkeringen på. Se! Kaja har lagt ut ny YouTube-video. Den her spilte jeg inn, var det vel 2 uker siden? Det var den uka jeg sa at dere vet ikke hvor mye jeg har spilt inn den uka her. Jeg tror det er cirka 2 uker siden. Og det er Get the Glow, så dere som har lyst på en make-up-tutorial, vær så god. Dette tror jeg nesten er første gang jeg har god tid. For en deilig dag. Rett der nede så tar vi covid-test. Jeg så at det var ikke så mange der nå som den gangen jeg tok test, heldigvis. Det her gikk faktisk ikke som planlagt i det hele tatt. Jeg satt jo der for å ta vaksina, og så plutselig så sier de at de ikke har lyst til å sette vaksina på meg, fordi at jeg har så dårlig pust. Jeg har jo sagt til dere før at jeg har veldig dårlig pust, jeg er veldig hes for tiden, og jeg har litt sånn...
jeg må hele tiden liksom anstrenge meg for å få luft, og ettersom jeg har astma og er født med det og har hatt det hele livet, så hadde jeg ikke lyst til å gi meg sprøyta, så jeg måtte inn på astmaavdelingen eller lungeavdelingen for å ta en sånn der test, eller egentlig bare for å sjekke liksom lungekapasiteten min før jeg kunne ta sprøyte, så klokka har nå blitt 9:30. Jeg har vært her så lenge, det løste seg til slutt, men jeg må få nye medisiner, og så må jeg prøve å finne ut av hva som er gærent med pusten min, for nå begynner bjørk snart, og jeg gruer meg til pollensesongen starter for min del. Det er jo et helvete hvert år. Nå ligger jeg jo litt på etterskudd, så nå må jeg komme meg hjem og så begynne å, ja, generelt begynne den dagen her. Jeg stakk innom butikken i tillegg til at jeg også kjøpte de her. Det her er sånne bukser jeg skal ha i kjøleskapet, tenkte jeg, hvis jeg skal ha pålegg oppi der, eller frukt, eller andre ting, og jeg synes de egentlig var veldig, veldig fine. Jeg lurer på om det er til bords eller kitchen som jeg kjøpte de her på nå. Den her for eksempel, perfekt til å ha frukt oppi. Jeg elsker jo å ha det organisert, og det gjelder også i skuffer, i skap, i kjøleskap, så jeg tenkte at enten så kan jeg liksom bare kjøpe mange av de her, eller så kan jeg kjøpe noen, altså Klas Olsson har helt magisk organisering. Så for eksempel nå, i stedet for å ha de her opp i en sånn en, så kan jeg putte alle tomatene mine inni der. Smør også! Utenom dette, så har jeg kjøpt mat, jeg har kjøpt epler, jeg kjøpte en big size av blåbær. Vet du hva, jeg lurer på hvor mye blåbær jeg spiser i løpet av en uke eller en måned, det er helt vilt. Kaffe, jeg bruker denne havregrynen til den kjøleskapsgrøten som jeg lager, fordi at jeg prøver ut litt andre ting. Altså, jeg har jo kuttet ut nesten alt som har med melk å gjøre. Jeg drikker jo nesten bare Arlo-produkter. Alpro heter det, Alpro-produkter. Dette er den vaniljemelka som jeg nå bruker oppe i kjøleskapsgrøten. Først og fremst på grunn av magesåret. Jeg prøvde å liksom roe ned alt av meieriprodukter i den perioden. Jeg har melk hvis jeg skal lage mat og sånn, men jeg prøver å kutte ned på det, for jeg drakk jo 1 liter melk om dagen. Det var helt sykt den periode. Jeg drakk og drakk og drakk og drakk. Og så den her, det er min favoritt granola, som jeg topper grøten min med. Og det topper jeg også med kokos. Og så det her, altså apropos meieriprodukter, men det er jo ikke sånn at jeg er slavisk opptatt av det, men den her er jeg avhengig av. Diplomis sin Royal Vaniljeis, altså. Jeg kan seriøst spise en sånn her boks på 2 dager. Så det her var bare en liten sånn påfyllsshopping. Nå kjenner jeg sånn der, ok, når jeg har kjøpt sånne bokser sånn som det der nå, så har jeg sykt lyst til å organisere alt hjemme her, og det er bare så synd at det allerede er organisert. Noen ganger så blir jeg så lei meg at skuffer og sånt, noe som det her, skal være rotete, så jeg kan organisere på nytt. Men det er jo faen meg ryddig, ikke sant? Men egentlig så burde jeg kjøpt liksom 2 like sånne. Jeg har lyst til å bytte ut de her. Det er nesten den eneste sånn gulddetaljen jeg har inn på kjøkkenet her. De her er fra Bodum. Men jeg har lyst til å kjøpe de der som har sånn 3-lokk. Jeg tror det er Klas Olsson som har de også. Men her er det faktisk rotete. Men det her er sånne ting som, hvorfor skal det ryddes? Kanskje vi skal gjøre det i dag? Jeg vet ikke helt enda. De her i vaskemaskinen, men så tenker jeg, kan det lokke her i vaskemaskinen? Do not hot glass cold water. Åh, jeg hater å lese sånne ting. Altså, lese sånn bruksanvisning og sånt. Fader og kjedelig. Før jeg eventuelt gjør noe annet nå, så tenker jeg at jeg skal kanskje sminke meg litt. Jeg må også svare på mail, og så skal jeg spise en lunsj, og så kan vi heller se. Trenger jeg noe til organisering? Trenger jeg å gjøre noe hjemme? Kanskje innom Klas Olsson? Jeg har også litt lyst på en ny data, faktisk. Altså, Mac'en min, den bærbare, den er veldig bra. Men den har fått kjørt seg litt, for å si det sånn. Så den er ikke som den skal. Og jeg har heller ikke muligheten til å levere noe inn, og så vente på reparasjon og ikke ha data. Så jeg får se, kanskje jeg må stikke og kjøpe en ny Mac, og så må jeg heller levere inn den jeg har til reparasjon. Vi får se! Da har jeg sminket meg, og jeg droppet øynene i dag. Vet du hva? Jeg gadd ikke å sminke øynene. Jeg skal sette meg ned nå og google litt og finne de beste stedene for organiseringsting. Jeg er helt sikker på at det er på Klas Olsson. Skal vi se, har de en egen som heter hjem? Lagring, kanskje? Vask og rydde? Det er en egen som heter vask og rydde. Se på det kjøleskapet her! Det er jo sånn vi har lyst til at det skal se ut. Her har vi, vet du, opphevet skjeng.
Ok, jeg tror da rett og slett at vi skal ta vår turen ut. Jeg skal også prøve å finne sånne til å ha make-up-kostene mine oppi. Prøve å ha noe annet enn de jeg har oppe nå, fordi jeg er veldig lei av det keramikk-greiene. Kanskje vi også stikker innom på en elektroskjappe. Men forresten, det her kjøpte jeg også her om dagen, som jeg må vise dere. Det verste er at jeg tenkte også når jeg fant den her at herregud, nå er du så smart! Det er den greia her. Jeg kjøpte den her på Elkjøp. Litt usikker på om det sikkert finnes bedre alternativ enn den her, men det er i hvert fall en fra Huawei. Den har en stang. Det er også en liten kontroll her faktisk. En bitteliten kontroll som man kan ta bilder med. Jeg har ikke testet det enda. Men i bunnen her så er det da et stativ. Så hvis dere ser her, så kan det liksom stå sånn her på bordet. Og så kan du regulere den her liksom opp og ned så mye du vil. Og så kan du legge en sidelengs, og så kan jeg spille inn stories. Så det blir en story holder, kunne man sagt. Som sagt så har jeg ikke testet den enda, men jeg tror den kan være dritkjekk hvis jeg skal spille inn litt samarbeid, eller litt sånn make-up tips og triks eller noe sånt nå. Et tips da, jeg tror den koster sånn 299 eller noe sånt nå, og du får den sikkert billigere som sagt på nett. Og så er det bare smekk, smekk. Legg den i veska. Bare et litt tips. Vi stikker ut! Her skal jeg ha en tørr shampoo. Makeover spray. Hei! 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 Lager du kaffe til meg? Jeg har akkurat nå laget kunden min, men du skal også få... Da tar jeg lageren selv. Se på om mamma har farget håret i dag. Jeg vil ha akkurat sånn her. Farge vil jeg ha for å se opp i hodet ditt. Fint. Si noe da. Ok, da skal vi se hva de har på Klaas Olsson. Her er vi jo her. Rett. Jeg finner så mange bra, men jeg finner ikke til mel og sukker. Det er liksom bare de her, og de er alt for svære. Og så er det den. Men altså, de er små. Jeg trenger større. Nå hadde jo selvfølgelig ikke de den dataen som jeg har hjemme. Altså jeg tenker jo at jeg skal ta den dataen jeg har nå, og så skal jeg fikse den, og så i mellomtiden så må jeg ha en ny. Men de har jo ikke den dataen jeg skulle ha inne. Det er jo typisk også når man først skal ha noe, så skal man helst ha det liksom i går, i hvert fall sånn er jeg. Da tror jeg jeg må vente litt med det, men en annen ting jeg så når jeg går rundt på senteret her, fy faen så mye påskepynt. Pynter dere til påske liksom? Jeg kan ikke huske at jeg noen gang har pyntet til påske med kaniner og gult og kyllinger og egg og alt det greiene der. Men det er jo veldig koselig da. Jeg så Nille var full av sånn dritmye fint. Men vi har fått kjøpt masse organiseringsgreier, så da skal vi stikke hjem og gjøre det. Og så kan jeg heller ta litt research på denne dataen på nett, tenker jeg. Var det noe annet jeg skulle gjøre? Nei, vi stikker hjem. Belte. Oi, oi, oi! Jeg er tilbake her igjen. Se her, jeg har kjøpt sånne her bokser. Og så kjøpte jeg fire av de her, og jeg tenker at de her skal jeg bruke oppe på kjøkkenbenken der, som jeg sa i sted. Og litt ned i skuffene mine, og så kan jeg heller se hva jeg trenger etter hvert. De her er jo laget av glass i bunnen, og så plass på toppen, og så kan du bytte sånn at du kan kjøpe sånne her lokk til alle, hvis du vil. Men nå er jo de, og de der jeg kjøpte i sted, så nå skal jeg ha masse oppbevaring. Men før jeg begynner å organisere og plassere og vise dere kjøleskap og sånt, så må jeg jo vaske alt det her. Jeg tar alt sammen i oppvaskmaskinen og kjører i gang. Men jeg kan jo vise dere nå liksom sånn det ser ut før. Dette er jo stusselig. Jeg gleder meg til å se hvordan dette egentlig kan se ut. Men dette er altså da før jeg har fikset her. Nå er det nesten sånn at jeg kan bli litt forstyrret og tenke sånn, fader at jeg kjøpte
disse først, og så har jeg helt like sånne her etterpå. Men jeg tenker at det kan være greit å ha noen med trelokk, og noen med plastlokk. Ja, jeg vet ikke. Men nå har jeg i hvert fall gjort det. Drømmen min er jo å bare ha liksom, altså det er prepped, mat ligger prepped. Jeg kan ha kjøleskapsgrøten min i de her, rester i de her, så jeg alltid ser hva jeg har. Jeg er veldig glad i de greiene her, men de tar så stor plass. Hva er det i de her egentlig? Ja, det er grøten min der. De tar så stor plass fordi de er runde. Det her kommer til å bli perfekt. Det ringte akkurat på døra her, for jeg har faktisk bestilt litt forskjellig fra Asos igjen. Hør på meg nå. Dette blir en litt sånn shoppevlogg, men det er fordi alt kommer litt på samme tid, så don't get me. Jeg kjøpte litt sko og sånne ting, for etter shooten som jeg hadde sist gang, så tenkte jeg, vet du hva, fader, Asos har dritmye bra sånn billig, men ok. Altså høye sko og sånt nå, jeg elsker jo høye sko, jeg går alltid i høye sko, men det skjer jo ikke en drit for tida. Så det koster liksom sånn 200-300 kroner for et par sko, og jeg bare, ok, la meg kjøpe det, så har jeg i hvert fall alltid litt sånn basic, men jeg kan vise dere hva jeg har kjøpt. Jeg har kjøpt meg boots, beige boots. Og de her også minnes jeg ikke kostet så veldig mye. Jeg kan godt hende ikke de er gode i det hele tatt, men jeg synes egentlig de var dritkule. Og så... Åja! Dere vet de her. Jeg har jo de her fra før i sånn at du slider inn. Det her er noen som du kan liksom feste på ankeren. Da har jeg misforstått. Den skal to ganger rundt ankeren. Men det er i hvert fall bare sånne helt klare sko. Jeg kjøpte også det her fordi... Er det samme, eller? Nå har jeg gjort feil igjen. Det er samme! Ja, jeg kjøpte det her egentlig fordi at jeg skal ha en til shoot, så det her er egentlig til, altså, ja, jeg tar det der senere. Men det er mye sko for å si sånn! Dette er et par sorte høye hæler, helt basic, men den har en sånn fletta kant her nede. Det her husker jeg. Dette er en pysj! Og siden ting er såpass billig som det er der, så er det litt sånn når du får det hjem, så bare, åh! Men den her så veldig fin ut, det er en lyseblå pysj! Buksa til den. Og så kjøpte jeg den her, og den har jeg egentlig gledet meg litt til, for det er en ny ytterjakke. For jeg så på nettet og tenkte, den fargen her er fin. Skal jeg sette dere her? Og så deilig at den går over rumpa. Man kan enten velge om man vil ha den liksom sånn her, eller så kan man jo stramme den og ha den litt sånn puffy. Jeg tror jeg likte den her, ja. Jeg liker i hvert fall fargen veldig godt. Jeg elsker en sånn her litt sånn grå, grønn, militær, brun, grå, jeg vet ikke. Men det var vel egentlig jakka jeg i utgangspunktet nå synes var kulest. Ikke nødvendigvis superfint med den beige her inni, men da kan man jo ha den litt sånn her liksom, tenkte jeg. Litt sånn baggy, så kan man lokke den her så den går helt opp. Jeg synes den her var deilig. Jeg husker ikke, jeg tror den kostet sånn 500 kroner eller noe sånt på denne jakka her. Men jeg, nå tror jeg vaskemaskinen snart er ferdig, så da skal jeg vise dere det ferdige resultatet i kjøleskapet. Det her er en nydelig følelse, skal jeg si dere. Jeg er ikke helt ferdig nedi her enda, men se på dette! Se så bra det blir! Så kjekt med de her. Jeg har puttet blåbær i den. Her har jeg brie, her har jeg tomater, kjøleskapsgrøt. Den var faktisk litt for liten for smør, så det var ikke smart. Men ellers, så bra! Nå ser jeg at jeg har veldig lite batteri igjen på kamera, og det betyr at jeg har laget en veldig lang vlogg. Jeg skal bare nå bytte ut de her gull til de her med tre,
Og så vil jeg egentlig si takk for at dere så på. Jeg håper at dere har likt den videoen der. Klokka har egentlig blitt ganske mye. Jeg må nå slutte å være obsesst med kjøkkenet og gå videre i livet. Men tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Hvis dere liker sånne her organiseringsvideoer og sånt nå, så gir videoen en tommel opp, så kan jeg selvfølgelig lage flere. Jeg håper dere har hatt en fin kvinnedag, og så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det! Og ikke glem å abonnere på kanalen, for du stikker. Ha det!